Jeg heter Henrik Gull Larsen og en helt vanlig fyr på ca. 40 år. Men jeg synes at livet mitt kan være litt stress. Jeg har en jobb jeg gjerne vil være flink i. Jeg har en familie jeg veldig gjerne vil ta godt vare på. Jeg har et hus som jeg prøver å ta vare på. Og så har jeg en kropp jeg prøver å ta vare på. Det kan bli litt mange ting å ta vare på og litt stress. Det er akkurat som om jeg har glemt hvordan jeg skal slappe av de siste årene. Derfor har jeg spurt Tore Dvergastein, kulturrådgiver, om han kan ta meg med inn i pilegrimenes verden, for å se om det er noe der for en helt vanlig fyr som meg. Vi tar turen i sykkelsko og tursko. Og vi beveger oss på veier og stier langs hav, vann og berg. Vi skal møte spennende folk langs veien, og vi skal se fantastiske steder og bli kjent med utrolige historier. Og vi skal gjøre det akkurat her, i gode gamle Norge, nærmere bestemt i Vestfold og Buskerud, også kjent som Tunsberg. Tunsberg tilsvarer de to gamle fylkene Vestfold og Buskerud, og her har det bodd folk omtrent så lenge som det har bodd folk her nord i verden. Hei, i dag er jeg spent. Nå skal jeg møte Henrik, og jeg håper jeg kan gi han en god opplevelse av hva det er å være pilgrim. I hele tre episoder skal han være med meg, langs Tunsbergleden, her fra Larvik i sør til Lier i nord. Det tror jeg blir en fin tur. Tore har sagt at det skal være helt enkelt å være pilegrim. Men jeg er ikke helt sikker. Jeg er egentlig veldig spent på det. Hallo, Tore! Hallo, Henrik! Hyggelig å se deg på en sånn vakker maimorgen her. I like måte. Velkommen til Larvik kirke. Takk. Det er en langkirke fra 1677, og den er jo bare så vakkert plassert her ute på Tollerodden, ja. Som det siste helligstedet før man beveger seg ned over Skagerrak og videre i Europa. Kult. Du må se her borte. Jeg må vise deg noe spennende. Dette, skjønner du, det er kamskjellet. Det er pilgrimssymbol nummer 1, og stammer opprinnelig fra Santiago de Compostela, som er et pilgrimsmål i Spania. Det bar man på hatten eller på kappen sin, og det ble også begravet sammen med pilgrimen. Kommer vi til å se flere av disse der, eller? Ja, vi kommer til å se flere kamskjell, men det er ikke det vi skal konsentrere oss om i dag. Her skal du få av meg et pilgrimspass. Og dette er en god tradisjon fra middelalderen, som dokumenterer at du er en riktig pilgrim, og skal bli tatt vel imot der du kommer. Så kan du samle litt av det, og få stempel rundt omkring. Så kult. Og dette er jo da pilgrimsleden fra St. Olavsveien til Trondheim, altså her fra Tunsbergleden og videre. Den tusen takk. Med, så jeg trenger ikke hatt og kappe og sånn skjell for å liksom være en ordentlig pilgrim. Det holder med det her. Ja, det er ikke det ytre som teller, altså, men jeg har noe til det her. Vi skal ha noe helt annet i dag. Det er sykkelsekken min. Ta den og stikk og skift og bli ferdig, så drar vi videre. Her skal vi sykle. Det er jo, jeg elsker å sykle. Ja, det er bra. Da er vi på rett spor. Den. Har du sykkelen din nå, Tore? Jeg har sykkelen din nå, vet du. Nå venter den bare på å ta eller lande i veien fatt utover Henrik. Selveste biskopen, jo! Nei, jeg er ikke biskop Jan Otto. God morgen. Fantastisk. Så topp at du kunne stille. Du, dette er jo privilegium, vet du. Kult. Skal du være med å sykle du også? Det hadde jeg tenkt, ja. Få en sånn dag gjennom den vakre Vestfold-naturen, det er strålende. Her blir det dere to sammen, ut fra Larvik i dag og til Tønsberg. Så det er et godt stykke, men det er fint vær da. Det er en praktfull dag, David. Klar for sykletur? Absolutt. Så kult! Dette blir jo på hjul med Jan Otto. Da kan dere bare dra gårde, men spar litt på kruttet til å begynne med, da, så dere ikke blir helt... Skal vi? Ha det godt! Ha det bra! Ja, ja. Tore tar følgebilen, sykler biskop Jan Otto og jeg mot et aldri så lite Tunsberg-eventyr.
nå sykler vi jo her i Lykra på landeveissykler og nesten sånn, ser ut som vi ute og trener. Ja. Går det an? Er dette pilgriming? Ja, altså, jeg tenker at pilgrimstanken er noe som gir et perspektiv som åpner litt mer enn å lukke. Og at kanskje det er viktigere at det er en sammenheng mellom det ytre og det indre. Mellom kropp og sjel, mellom geografi og indre landskap. Da. Enn akkurat hva slags tekniske framkomstmiddel en bruker. Ja. Så jeg tenker at det gjør at en pilgrim anno 2021 godt kan gjøre sånn som vi gjør det nå, uten at det bryter med den tradisjonen som går langt, langt tilbake. Nei, det kan jeg trives med, for dette er jo sånn jeg veldig gjerne lever livet på sykkelen, sånn som det her. Hei! Da var dere. Velkommen hit da, til Kjølling kirke. Takk! Det er en vakker kirke fra middelalderen dette her, med basilikaform på dette historiske stedet. Og det er en av de gode tingene langs leden, at en del steder så er det mulighet til å gå inn i disse kirkene. Og det gir gjerne en litt annen følelse enn å delta på en gudstjeneste. Det blir litt mer ditt eget. Kjenne på krafta i rommet, sitte ned, lytte seg inn og lytte seg ned, og kanskje finne hvile. Så bli med inn, og så tar vi en kikk. Historikerne sier jo at antageligvis var Sigurd Jorsalfar som hadde regien på byggingen av denne kirken på 1100-tallet. Og det vi vet om han er jo at navnet hans, altså Jorsalfare, kommer fra at han var på pilgrimsferd. For Jorsalaborg var jo det gamle navnet på Jerusalem. Så han dro til Jerusalem på en 3 års pilgrimsferd med 60 skip og lendmenn og treller og folk med ulik motivasjon. Noen ville kanskje oppleve eventyret, kanskje noen ville tjene seg rike. Og trellene hadde utsikt til å kunne bli fri, som resultat av at de hadde vært på pilgrimsferd. Så når vi er her, så blir vi minnet på at vi har mange som har gått veien før oss. Ja, det har vi virkelig. Ja, vi er liksom da vi går i sporene til vikingkonger. Ja, vi gjør det også. Ja. Hei gutter, vi skal videre, og neste stopp, det er intet ringere enn til Sandefjord. Det er ikke et veldig langt strekk, så der kan dere jo gi på litt også hvis dere vil. Mens verden ruller forbi, kan vi skimte Istrehågan, Tunsbergs eget Stonehenge. Istrehågan ligger mellom Larvik og Sandefjord og går for å være et av Norges flotteste kulturminner av sitt slag. Andre fine steder å besøke sør for Sandefjord er Stavern, Helgroa, Nevlunghavn og Rullesteinstranda Møren, for å nevne noen. Se, der står det Tore jo! Hei! Hei da!
Hallo! Hei! Hei! Velkommen hit til Sandefjord, da. Thank you! Ja. Altså, bak meg her, så ser dere statuen av selveste Landstad. Og han utga den første norske salmeboka vi har. Og flere av hans salmer, de synger vi fremdeles, og det ligger jo nært knyttet noe av oss til pilgrimstradisjonen. Og du, Jan Otto, jeg vet du har en forkjærlighet for salmer. Er det noen Absolutt. Av hans som du... Du er en stor pris på, eller? Ja, flere av dem, men en av dem som jeg tror er aller øverst hos meg, det er nok denne her. Jeg løfter opp til Gud min sangen nu en gang fra disse jordens dale, og så videre. Jeg er sangglad, biskop, men det jeg lurer på, er du kaffeglad, da? Åh, ikke bare kaffeglad, jeg er avhengig. Helt avhengig. Ja. Ja. Nydelig. Tore, jeg har så lyst til at vi skal ta en tur innom min favoritt kaffebær. Er det lov liksom, i pilgrimsom å stikke og ta en kaffe? Selvfølgelig, og det er en hårfin balansegang mellom turisme og pilgrim. Så når vi er i utlandet, så er det like kort vei til Fortøysrestauranten, som også kanskje er til en åpen kirke. Så kom, la oss få i oss litt varmt. Herlig. Ja. Det er deilig å kunne nyte livet litt også, når man er på tur. Herlig, herlig. Altså, ja, dette her er jo en sånn bonus underveis, absolutt. En ordentlig bonus. Nå skal vi snart sykle videre. Så vidt jeg skjønte, skal vi forbi Gokstadhaugen. Og jeg tror akkurat vi så noen som drev og bygde en kopi av Gokstadskipet. Ja. Godt blitt profesjonell pilgrim, det har gått ja. Fint. Nei, men du, altså, vi er jo ikke ved mål enda, så vi må vel bare fortsette, skal vi ikke det? Jo. Hva var neste stasjon igjen? Ja, vi skal til Inge og innom Gokstadhaugen. Ja, yes. Stemmer. Let's go! Herlig. Let's go! Jeg har forstått at det å være pilgrim handler om å være litt åpen og undrende og ta inn og være til stede, men jeg forbinder jo pilgriming liksom mye med historie og det som har skjedd før. Hvordan tenker du at det henger sammen, liksom det fortid og nåtid? Jo, jeg tenker at mennesker har jo til alle tider vært på vandring, men en pilgrimsvandring har liksom en ekstra dimensjon ved seg. Og vi blir på en måte forent med de som har vandret mot lignende mål eller det samme målet tidligere. I håp eller i fortvilelse, i bønn eller i takknemlighet. Og det minner meg også om at mitt liv det er en del av en mye større fortelling og ikke bare en isolert liten bit av en linje. Da. Og det gir veldig mening og avlastning kanskje også rett og slett. Hei, hei. Hyggelig å se dere. Like så. Velkommen hit til Enge Brygge. Vi er rett ned for nå Enge Gård, som er et hyggelig overnattingssted som tar imot pilgrimer og andre reisende. Hvor det kan være kjøpt litt gårdsvarer og hyggelig sted. Men dette er siste stopp før vi må over med ferje til Veieland og til Nøtterøy, som vi skal nå. Ankommer om litt grann. Men hvordan har det vært da, på pilgrim på sykkel? Vi begynner med deg, Jan Otto. Du, det er for det første en fin tur. Og så gir det oss en god anledning til å på en måte reflektere litt over sammenhengen mellom det å være på en ytre reise og en indre vandring. Og det å la på en måte inntrykk som man gir seg i løpet av dagen og turen også få bli prosessert litt, har man sagt.
og ta det inn, og det er vel det som er utfordringen, liksom. Enten du beveger deg på sykkel eller til fots, at du gir deg selv den tilstrekkelige stillheten til å stoppe opp. Henrik, du også var litt spent til morgenen i dag på hvordan dette ville bli. Hvilke inntrykk sitter du igjen med? Nei, jeg synes det går bra. Det er veldig, jeg liker godt å sykle i utgangspunktet, og det å kombinere det på en måte med den litt sånn ekstra oppmerksomheten, da, og det å være litt ekstra til stede både i kroppen og i stedene og sånn, det synes jeg har vært veldig ålreit. Og den lille ekstra dimensjonen det er å gå langs den leden som andre har gått før, og se noen kirker og sånn, det synes jeg har så langt vært veldig ålreit. Altså. Nå skal dere få koble av litt godt på Bøljan den blå, så tar vi turen over Veiland og Nøtterøy og fortsetter der. Nå er vi kommet til den siste etappen, og vi har gått i land på Nøtterøy. Bare noen kilometer herfra så ligger Norges eldste by, Tønsberg. Og her er det historie i hver stein. Ufattelig mye fint å ta med seg og oppleve langs leden innover. Vi kunne også tatt turen utover til verdens ende og Tjøme, hvor Skagerrak ligger så fint utover. Men vi skal ikke det. Vi skal videre innover til Tønsberg, forbi Nøtterøy kirke, og ta med oss den siste etappen på denne delen av leden. Dere orker litt til? Det skal vi klare. Ja, det går bra. Ja. Ja, vi har jo ikke holdt verdens største tempo i dag, og det er litt av vitsen med dette her. Oppleve å være til stede. Ja, men da kjører vi. Yes! Nøtterøy kirke er midtpunktet i et vakkert kirke- og gravlundsanlegg, hvor du blant annet finner et krigsminnesmerke oppført til ære for norske krigsveteraner, og reliefer på steiner i kirkemuren som kanskje er nærmere 1000 år gamle. For oss pilgrimer er det også en stein, som blant annet minner oss om at det er mulig å sykle eller gå hele veien til Sør-Spania og Santiago de Compostela. Det stedet er forresten oppkalt etter helgenen Sankt Jakob. Det er nesten helt utrolig at vi fikk det vær her, altså. Nå er dere kommet til nullpunktet på Tønsbergleden, hvor alt begynner å er omdreiningspunktet. Og det er faktisk 771 kilometer hvis vi skulle fullført til Nidaros. Men nå har dere hatt en fin dag bak dere og fått gjort unna første etappe. Gratulerer med det. Ja, takk. Det har vært helt fantastisk. Ja, det har det virkelig. Hva tenker du liksom om alle disse mulighetene som ligger i det å være pilgrim? Vi har jo snakket før i dag om det med at vi gjennom pilgrimstradisjonen blir knyttet sammen med mennesker som har gått foran oss i århundrer. Og her blir vi minnet om at vi hører sammen med mennesker over hele verden. Altså, her er det knappe 5000 kilometer til Jerusalem og ca. 3000 til Santiago, der det går altså 200-300 000 årlig går på Caminoen til Santiago de Compostela. Og flere tusen sykler dit faktisk også. Og så her i Norge er det også bare en veldig vitalisering av denne tradisjonen, sånn at nå er det stadig flere som oppdager at det går an å være pilgrim i Norge. Og Tønsbergleden ble også åpnet for 2 år siden. Og det er et fantastisk, mulighet og et tilbud til mennesker i vårt distrikt til å knytte seg til dette fellesskapet av mennesker som er underveis, som opplever det å være pilgrim som noe meningsfylt. Så flott. Ja, fantastisk. Jeg kjenner at nå er jeg ganske sliten og trenger jeg litt hvile. Det har vi fortjent. Ja, vi har det. Så vi får bare takke for i dag, eller jeg regner med det, Tore, at nå er vi i mål, eller? Nå er vi i mål med denne dagen, og så tar vi med oss litt forskjellig på de etappene som gjenstår. Så det har vært en fin dag. Flott å ha dere med. Kjempe. Takk. Takk skal du ha. Takk for at du fikk være med.